Når vi våkner og står opp, har vi en hel dag foran oss med mange valg. Vi skal for eksempel velge hva vi skal ha på oss, hva vi skal ha til frokost, og om vi skal sykle eller gå til skolen. Mange av tingene vi gjør skjer helt av seg selv, uten at vi tenker på dem som valg. De skjer bare på en måte. Visste du for eksempel at du trekker pusten over 20 000 ganger hver dag? At hjertet ditt slår mer enn 100 000 slag? Og at øynene blunker ca. 10 000 ganger? Men så finnes det valg som ikke skjer automatisk. Noen av valgene vi tar er små, og andre større. Noen holder oss våkne om nettene, mens andre valg tas uten at vi har tenkt på det engang. Av og til er det noen som tar valgene for oss. Og det kan være skikkelig bra, eller veldig, veldig vanskelig. Det finnes enkle valg og vanskelige. Gode og dårlige. Valg vi tar for oss selv, og valg vi tar for andre. Man velger venner og interesser. Hva som er ok å se på, og hva som ikke er ok. Enkelte valg er viktigere enn andre. Så viktige at du kjenner det i magen. Skal jeg la noen velge for meg, eller skal jeg velge selv? Vi står opp, og vi legger oss. Og når hodet treffer puten, har vi tatt over 30 000 valg. Alt på en dag. Det er mye, det. Heldigvis er det mange som kan hjelpe meg til å ta gode valg. Hvis jeg bare tør å spørre noen om det.